Mitt navn Steinar Snusen. Jeg privatdetektiv. I høst tok jeg et tilfeldig besøk hos min gode venn på Norsk Folkemuseum. Hei, Kristian. Hvordan står det til? Hei. Bare bra. Hvordan går det med deg? Det bare bra med meg. Men hvordan det her på museet? Alt som normalt? Nei, det noe rart som foregår her for tiden. Snakket akkurat med Tone på biblioteket. Hun fortalte at det noe muffens som foregår i smia. Det var altså noe muffens i smia. Min interesse for mysterier var vakt. Jeg bestemte meg for å undersøke dette nærmere. Nei, altså, det det at smeden Ole Martin, han virker ikke interessert i oss jenten lenger. Og vi bare prater om noen piker, jeg vet ikke hva det Piker? Men det virker som han har kommet borti noe snusk. Noe snusk? Men hva vil du at jeg skal gjøre? Du må finne ut hva som skjer. Det vil koste en del penger. Ja, men... Her tar du det deilig. Penger ikke noe problem. Vi har masse penger i min avdeling. Men løs mysteriet, så jeg kan få bamsemoms i smia en gang til. Bamsemoms? Bamsemoms. Har du noen spor? Nei, men hvis du prater med Josefin på publikumsavdelingen, jeg tror hun har merket noe. Mitt navn Snusen, Steinar Snusen. Jeg privatdetektiv. Mener du detektiv? Samme det. Tone sier at du har merket noe muffens i smia. Ja, det slutt på bamsemoms i smia. Bamsemoms? Ja, smeden snakker bare om disse andre pikene. Pikene? Har du noen spor? Det noe med smia og denne Linda. Linda? Ja, er det noen andre involvert? Ja, og så tror jeg at administrasjonen også involvert, men jeg vil helst ikke si noe mer. Administrasjon? Bamsemoms, piker, snusk. Linda og administrasjonen involvert. Jeg bestemte meg for å se meg litt rundt, eller gå undercover, som det heter på fagspråket. Jeg oppdaget at det var mye snusk på Folkemuseet. Lyster og hemmeligheter. Erotiske eventyr, og jeg vet ikke hva. Jeg bestemte meg for å spane på denne Linda. Og den fletta der, alle. Oh. Det blir bra. Ja, det var god. Sammen med denne Linda fikk jeg se smeden. Han hadde på seg skinnklær, slik som kriminelle motorsykkelbander har. De så på noe på dataskjermen som åpenbart hadde noe med piker og erotikk å gjøre. Dette fantes på en diskett som jeg måtte prøve å få tak i. Jeg prøvde å hacke meg inn på museets dataanlegg, men det gikk dårlig. Jeg bestemte meg for å bestikke en ansatt i stedet. Hei, hei! Hei! Jeg har med noen gaver og litt penger til deg. Jeg synes sånne datafolk så hyggelige. Jeg lurte på om du kunne hjelpe meg med litt tilgang på dataanlegget. Nei, dessverre. Det kan jeg ikke. Søren også! Beklager. Folk fra administrasjonen og folk fra Kongsgården viste seg å være involvert. De så på noe snusk på dataskjermen. Sannsynligvis usømmelige piker som fantes på denne disketten. Når jeg hørte den rå latteren deres, skjønte jeg at de var kriminelle alle sammen. Plutselig kom den skumle smeden for å hente disketten. Takk skal du ha. Da drar jeg med disketten. Jeg måtte få tak i disketten for enhver pris. Museets ære stod på spill.